er vi kommet opp i tre studenter som hører på. Og det er veldig kjekt. Og det snør ute, og alle hjerter gleder seg. Og i dag skal vi prate... Ikke? Nei, det var en tommel ned som ikke likte snøen. Det var noe overraskende. Vi kan ta bare en bitteliten kikk på planen vår. Vi har pratet mye om Drupal. Så hadde vi et lite sidespor med HTML og CSS. Og der er det jo i meningen at dere skal jobbe ganske mye alene. Det er mye å lære og mye nyttig. Og det er en obligg som prøver å motivere dere til å jobbe, men den er jo bare en liten smakebit av alt det som er mulig. Så hoppet vi litt tilbake igjen til Drupal, hvor vi på en måte så på det her med utseendemaler, og hvordan vi kunne lage vår egen undermal. Og det er jo trikset at ja, det er litt sånn Drupal-magi for å få definere undermalen, men når den er ferdig definert, så handler det om å skrive CSS og HTML. Også de som følte med på forelesningen, de fikk jo med seg at det var en... Ja, det gikk jo ikke så bra for meg på forelesning, for mappa forsvant. Så jeg burde jo utløst en premie da, til de som klarte å se på opptaket hvor den forsvant den. Jeg fant ut selv til slutt. Der lagde vi en kort video, så det ligger ute for de som ikke har fått det til. Så ligger det en sånn 15 minutter snutt på akkurat den prosessen med å lage utseendemal. Så i dag så skal vi prate om noe utrolig viktig, som vi så vidt nevnte i begynnelsen, vi skal ha om databaser. Og de som tar IB211, kanskje det heter nå, databaser, de kan jo det her. Så de kan korrigere meg når jeg sier noe feil. Jeg kommer til å være litt sånn løs i omtalen, ikke så voldsomt teoretisk, og være helt mer opptatt av hvordan det fungerer og hvorfor vi gjør det. Så etter at vi er ferdige med databaser, så blir det neste uke hvor vi skal bruke det i Drupal, uten å si noe mer om hva som faktisk skjer. Vi skal bare vite at det ligger bak. Forelesningen i dag er som vanlig kort og kjapp, og så skal vi kjøre en del eksempler. Litt om databaser. Ja. Liksom, vi startet jo kurset med at dere fikk en e-post fra meg med et databasenavn, brukernavn og passord. Og inni den databasen så lagrer vi de dynamiske dataene for nettløsningen vår. Så alt det vi skriver, du kunne også lagre bildene i databasen hvis du ville, men det gjør du vanligvis ikke. Men alt det vi skriver, det lagres inn i databasen. Eller en relasjonsdatabase, som det egentlig heter vanligvis da. Så når vi sier database, så mener vi i 99,9% av tilfellene en relasjonsdatabase. Og det er en måte å organisere dataene på, og det er det jeg skal vise dere senere, hvordan du kan på en måte gå fra en veldig enkel forståelse til en litt mer kompleks beskrivelse av den dataene du lagrer. Men enkelt og greit så er en database bare et dataprogram som lagrer dataene for deg, det du skriver inn. Og så er det den organiseringen da, som gjør at det kan være effektivt eller robust. Og det er det som er viktig for oss. Hadde vi hatt en nettside med bare to sider, så hadde vi ikke trengt en database. Det er jo fordi at vi som regel har nettsider som blir mye større. Det kan være mye kommentarer eller rett og slett mye innhold. Og da trenger du at det er raskt og robust. For å kunne bruke en sånn database, så pleier vi på engelsk å si at den må være en crude database. Create, read, update, delete. Eller rett og slett på norsk at du må kunne opprette ting inn. Du må kunne lese det og endre det og slette det. De fire tingene. Hvis ikke så klarer du ikke. Det er det tilsvarende i operasjonene du har i et publiseringssystem eller for så vidt i Word eller på filsystemet at du skal kunne jobbe med det. Lagringen av selve, hva skal jeg si, informasjonen i databasen da, den ligger vanligvis i programmet, og hvis ikke filen er alt for stort, så ligger det i minnet. Såkalt RAM, det betyr at det går fort. Det ligger i minnet i datamaskinen, så den kan slå opp i det uten å gå på filsystemet. Hvis du har veldig, veldig mye data, så ligger det på filsystemet, og da går det litt saktere. Og så er det da sånn at
Mange databaser de vil ikke pushe dette filsystemet før det er nødvendig, før du gjør en dump, mens noen er basert på filsystem. At det rett og slett er en mye, mye enklere variant. De vi bruker, de er jo avanserte. MySQL, som standarden holdt på å si i åpen kildekodeverden, eller gratisverden, det er en sånn klassisk klienttjener. Men du kunne brukt andre varianter som rett og slett bare var en fil som lå der og definerte, som du kunne lese fra. Ja, statiske versus dynamiske data. Det meste er dynamisk. Alt det vi lagrer kan vi potensielt endre, men hadde vi vært helt sikre på at alt var det samme hele tiden? Hvis vi visste at det vi skrev kom vi aldri til å endre, og at informasjonen om oss selv eller forfatteren aldri ble endret, da aldri var behov for å redigere formatering av årstall og sånne ting, så kunne vi bare skrevet det rett inn som det var i et Word-dokument. Og lagret dokumentet på filsystemet. Men hele poenget med databasen er at det skal være lett for oss å endre det. Ja, relasjonsdatabase. Hvorfor heter det relasjonsdatabase? Jo, fordi at vi tar dataene våre og deler det opp i tabeller. Og tabeller vet dere hva er. Det er jo bare mange rader, ikke sant, med kolonner. Tenk Excel. Så det vi skal prøve å gjøre etterpå da, det er å ta en helt sammensatt datasett og dele det opp i tabeller og se hvordan de henger sammen. Så relasjoner her betyr rett og slett bare at de tabellene henger sammen. Og målet med å dele det opp i tabeller, det er et mål er å unngå duplisering. Og det er det noen av dere som har lest om normalisering og kan første og andre og tredje og kanskje til og med fjerde form og så videre. Og det andre er at det skal gjøre det robust med tanke på vedlikehold. Jeg skal prøve å illustrere alt sammen. Men hvis man tar informasjonen og deler det opp i tabeller, altså man splitter opp et hele til biter, så må man klare å koble de sammen igjen etterpå. Og det gjør man med nøkler, og det er rett og slett en verdi som er unik, eller for noen vet du kanskje at det kan være en sammensatt verdi, men bare tenk på det som en verdi som gjør at man kan knytte de sammen. Ofte så er det en ID, og dere har vært borti en del ID-er allerede. Når dere har sett oppretter innhold i Drupal, så er adressen node-et-nummer. Det er node-ID som kommer etter der. Den nøkkelen, node-ID, gjør at du kan slå opp i databasen og plukke ut masse informasjon som du har skrevet knyttet til den siden. Så har du UID, som er user-ID, og så har du VID for version-ID, og så videre. Så masse sånne typiske unike nummer. Og hvis dere da har fulgt med litt på den nøkkelen for innholdet ditt, så vil du se at hvis du sletter ting, og så oppretter du en ny en, så vil den ta det siste ledige nummeret. Den vil ikke bruke opp igjen det nummeret som du sletter. Og derfor vil du se at det er hull i sekvensen din hvis du driver og sletter sider underveis. Så de nøklene er utrolig viktige. Vi skal se det etterpå. Men de må til da, hvis vi deler det opp i tabeller. Hvis ikke, så klarer vi ikke å knytte det sammen igjen. Normalisering, ja. Første form. Ja, vi kan si det er tre hovedformer da. Og de kan du... Den her er en lenke til Wikipedia, som har en presentasjon av det. Du kan slå opp i læreboka i IB 2.11 og få en presentasjon på norsk. Det som er viktigst i sånne tilfeller er å få gode eksempler. Så den første formen, den er veldig grei. Det handler bare om at du skal dele det opp i atomære data. Og det beste eksempelet er navnet vårt. Hvis vi velger å lagre navnet våre som med fornavn og etternavn som en bit. Og det virker jo ganske naturlig, for det er jo det vi heter. Jeg heter Hans Nordhaug. Men hvis jeg da ber om å få opp alle som heter Nordhaug på nettstedet mitt, men hvis vi har lagret det med fullt navn, hvordan skal jeg klare det da? Jo, da må jeg gå inn på hvert enkelt navn, og så må jeg finne ut hvilken bit av det navnet er etternavnet. Og hvis det da ikke er bindestrek, så vet du at det er siste ordet, men hvis det er bindestrek, så er det to siste ord. Altså, dere skjønner at det der funker ikke så veldig bra. Deler du det opp i to biter, fornavn og etternavn, så har du muligheten til å søke i begge to. Så det er første form. Andre og tredje form, det handler mest om at du skal
gjøre ting uavhengig av hverandre. Og det jeg vil ikke ta det. Det er ikke viktig i det kurset her. Jeg vil heller bruke tida på eksemplene. Ja, jo, det bestemmer jeg meg for. Det er lov å spørre etterpå, men vi tar det ikke på forelesning. Så hvordan gjør vi det her da? Altså, hvordan setter vi dataene inn? Hvordan tar vi det ut? Jo, det er laget et språk for det. Det språket er vanligvis helt usynlig for dere, fordi at dere bruker et webgrensesnitt. Men det språket heter SQL, SQL, så da skjønner dere det navnet MySQL. Og det står for, Standardized Query Language. Så et standardisert spørrespråk. Utrolig kreativt navn. Og det har fire verb. Og de verba da, de matcher dessverre ikke CRUD. Det hadde jo vært veldig fint. Men det er select for å trekke informasjonen ut. Som i grunn er det samme som å lese, ikke sant? Og for å lese noe så må du velge det. Hvis du skal sette noe inn eller endre det, så har du på en måte to verb for det. Det ene er første gang du oppretter noe. Da bruker du insert. Skal du endre noe som allerede finnes der, så bruker du update. Og så har du delete. Og de verba da, de jobber på en tabell. Så du da kan velge å gjøre det på den tabellen. Og da er det den tabellen vi tar masse rader nedover. Og da bruker du en del nøkkelord for å velge ut hvilke rader du skal jobbe med. Og det viktigste er where. Så, hvor i tabellen skal jeg gjøre det? Og da er det ikke sånn at du sier rad 2, men du gjør en betingelse. Du tar den raden hvor eieren er hans, for eksempel. Og det nøkkelordet from, det betyr bare hvilken tabell du skal jobbe med. Og hvis du krever å, etter at du har delt opp, det skal vi gjøre etterpå, hvis du trenger å slå de sammen igjen, så har du et nøkkelord som heter join. Og da tar du altså alle de tabellene som du har plukket og laget veldig fine og små adskilte, slår du sammen igjen. Og det blir veldig klart etterpå, både det lille eksempelet jeg skal gjøre, og når vi ser på tabellene til Drupal, så blir det her veldig, veldig greit. Hvis dere har lyst til å leke med det her, så kan du kan selvfølgelig sette deg ned i POP MyAdmin, som jeg skal bruke etterpå, og leke med dataene til Drupal. Ulempen da er at hvis du gjør feil, så slutter Drupal å virke. Det er ikke så lurt. Derfor så er det, her anbefaler jeg sterkt at dere går til W3 Schools, og så gjør dere det i Chrome, ikke i Firefox, så får dere faktisk lov til å leke og prøve kjøringene i nettleseren, og det er utrolig hendig. Da slipper du å installere en database eller noe som helst, du kjører det rett i nettleseren. Firefox mangler støtte for såkalt WebSQL, så den klarer ikke å gjøre det samme. Men som sagt, gode eksempler, gode forklaringer og muligheten til å try it yourself. Så det er veldig, veldig bra. Da tror jeg ikke jeg skulle si noe mer. Jo, et par ord. Drupal som standard har 70 tabeller. Ja, det er litt uoversiktlig. Samtidig, hvis du begynner å se hvordan det er organisert, vi skal se det ut etterpå, så er det ikke så vanskelig. Det er overraskende enkelt. Men 70 tabeller, det er klart, det er litt mer enn en tabell for bruker og en tabell for titler, ikke sant? Så det blir litt rot. Den enkleste måten for dere å se på det her er å bruke POP MyAdmin. Alle sammen har tilgang til den, installert på serveren. Vi tar det opp etterpå. De som har lyst kan bruke PuTTY og logge inn og bruke kommandolinja og sitte og skrive. Det er det veldig, veldig få som gjør. Ja. Views. Som det heter, det er en modul i Drupal. Ja, så har vi prøvd å oversette det da, vi som jobber med det her. Og da blir det av og til oversatt med visninger. Det er ikke så veldig bra. Egentlig så burde det kanskje helt lister. Men det er altså rett og slett et webgrensesnitt for å bygge spørringer. Så de som da kan SQL, de vil se at det som du gjør når du klikker rundt der, er akkurat det samme som å skrive koden. Men det fine med det her er jo at folk som da ikke har lært seg SQL, de klarer å gjøre det samme. Og det her er kanskje den viktigste biten av Drupal. Hadde du kjøpt et kommersielt publiseringsløsning, så hadde en sånn modul som det der kostet
ja, sannsynligvis mange 10 000 kroner å kjøpe inn. Så den skal vi bruke neste gang, og det er også en obling på det. Det er ingen obling på det å skrive SQL, men det er en obling på å bruke Views. Så det blir, ja, noen av oss synes det er kult. Jeg skjønner at dere ikke er helt der, men ja, da var det slutt. Da tror jeg vi går inn i, vi starter bare med å se de 73 tabellene, og så skal vi prøve å finne ut hvordan havna Drupal med 73 tabeller. Det er det kanskje som er et lite mål. Så det der er presentasjonen der, så er det selvfølgelig en lenke. Hvis vi gjør sånn, så ser dere adressen, at den ligger på domennavnet, og så bare phpMyAdmin. Ikke akkurat så veldig hemmelig. Jeg tror den der er beskyttet, sånn at dere må enten være på høyskolen eller være koblet til på VPN for å bruke den. Fordi at dere skjønner at dette er et verktøy som kan ødelegge for veldig, veldig mange, så ha det åpent for hele verden, det er ikke så lurt. Og så står det, så sa jeg at vi skal logge inn med brukernavnet og passordet for databasen. Og det var jo en e-post som dere fikk for, jeg vet ikke, det begynner å bli en stund siden i alle fall. Så hvis dere har glemt det da, og det er kanskje til og med slettet e-post, så kan dere finne det ut selv. Så det må vi gjøre først. Da kan dere ta opp filesila, og så går dere til Drupal-mappa. Ja, Drupal. Og så husker dere at i begynnelsen når vi installerte, så holdt vi på å styre nede i sites-mappa. Og vi var inne i default, og så holdt vi på med settings PHP, vi kopierte og ja. Så hvis vi tar og åpner den, så ligger brukernavn og passord inni her. Så hvis vi søker etter ja, 2017, det var navnet på databasen. Så her ser dere, der ligger databasen som dere fikk opprinnelig. Og så brukernavn og passordet. Det er forskjellig for hver enkelt bruker, men det er lett for dere å finne ut. Nå ser dere at jeg har gitt meg selv et så enkelt passord som jeg slapp å gå inn hit, men tenkte jeg kunne vise dere allikevel. Så da har vi den. Da kan vi gå tilbake hit. Ja, vi husker aldri om det er 1430. Og alle sammen så at det var IB101. Sånn. Nei, vi skal ikke lagre passordet. Sånn som det her ser det ut for alle sammen når dere kommer inn. Dere har tilgang til to databaser, de ser dere her borte. Den ene er informasjon om selve databasen. Og så er det din database for Drupal. Hvis du går inn i den, så kommer det, her kan du ha snarvær til alle tabellene, men i hovedvinduet så er tabellene listet oppover. Scroller du nedover, så ser du at det er, i mitt tilfelle, 73. I deres tilfelle så kan det være 70 eller 76, altså det er ikke noe, det er cirka 70, ok? For det er avhengig av hvor mange felt du har opprettet, og egne innholdstyper. Jeg skal gå inn i det her etterpå, men dere klarer jo å skjønne at når det er en tabell som heter Users, ja, da ligger det brukere inni der. De brukerne som du har opprettet. Når det er en tabell som heter Node, ja, da ligger alt innholdet ditt der. Vi husker at på en måte kjennetegnet på innholdet i Drupal, det var Node. Så der ligger det, om det er en artikkel eller side, eller om det er opprettet noe nytt, så ligger det inni Node. Og så ser dere at det er en hel haug med Node-tabeller. Ok, vi skal forklare det etterpå. Kommentarer har sin egen tabell. Filer som Drupal kjenner til. Og så ser dere at det er en hel haug med cache. Og det er jo det vi snakker om, at vi av og til må tømme cachen, eller mellomlagret, da, som det heter på norsk, for at ting skal gå fort. Så Drupal lagrer alt den driver og genererer i de her tabellene, fordi at det går fortere å spørre databasen enn å kjøre PHP-koden. Så derfor så gjør du det sånn. Og så er det blokker. Og blokker skjønner jo dere også at jo, det er jo de blokkene som vi har definert. Så det er liksom ikke så mye. Blokker, kommentarer, noder og brukere. Ja, det er ikke noe heksekunst. Vi skal komme tilbake til det her, men jeg tenkte jeg skulle prøve å motivere oss til hvorfor vi har de tabellene her. Så nå skal jeg gå her og lage meg en ny en. Og så, hvis vi skulle ha lagret det her, på en måte hvis vi tenkte oss, å, nå skal jeg lage en nettløsning selv. Og så skal jeg gjøre det veldig enkelt. Så jeg tar en stor fil, og så tar jeg en linje, eller rad om dere vil, for hver side jeg skriver. Så det første jeg vil ha da, det er tittelen
Nå skriver jeg bare nøkkelord over her, så vi vet hva det er, men så skriver jeg titelen. Så den første artikkelen min, den heter bruksanvisning, for eksempel. Og så for å skille mellom titel og det neste som kommer, det er må det være hvem som har skrevet det, tror jeg. Og det er akkurat nå, så er det jo Hans Nordhaug. Og han må vi vite litt om, vi må hette e-postadressen. Og du kunne godt tenkt at du ville hatt enda mer om han. Hvis han hadde sin egen hjemmeside eller og så videre. Men det er forfatteren. Tidspunkt. Ta-da. Tid. Og da kan vi skrive at det var nå faktisk. 23.2.2017. 09.39. Er det noe mer vi trenger? Jo, vi kunne jo sett for oss at vi hadde tagging, altså nøkkelord og sånne ting, men nå kommer bare teksten. For å bruke en datamaskin må du... Altså, jeg skal ikke skrive mer. Slapp av. Og i Drupal så kaller man jo det her gjerne for kropp eller body, men jeg kaller det bare for innhold. Så det var én artikkel. Så skal jeg lage en ny hen, en testsak. Og nå er vi litt lat, så vi tar og gjør... Ja, skal vi ikke ta med den da? Ta med bare den. Det holder. Sånn. Det er samme forfatter, men den er skrevet litt senere. Nå har det blitt ca. 41. Og så... Der skriver jeg bare tull. Og så sånn kan jeg holde på nedover. Ikke sant? Nå, jeg skal stoppe. Men tenk dere nå at det var 401 saker i den her. Med 401 saker, 37 forfattere. Så det er ca. 10 saker per forfatter da. Og så plutselig, det her har vi lagd da. Og så har vi lagd et program som er sånn at det leser ut hver linje og lager en nettside for oss. Det er ikke vanskelig. Bare lese en og en linje, og så dele den opp mellom de strekene. Og det her er jo i grunnen en database, ikke sant? Men databasen inneholder informasjonen om sakene våre. Den inneholder ingenting om hvordan vi har formatert det. Den sier ikke noe om at titelen skal stå i H1. Det bare står at titelen er den teksten, og det er innholdet, og det er skrevet av en person på et eller annet tidspunkt. Og så det vi skal prøve å motivere nå, det er at det her er en litt dårlig design. For nå får jeg da beskjed fra en forfatter, eller kanskje jeg selv, at jeg har byttet e-postadresse. Gmail i konkurs, Google i konkurs, jeg må bruke Hotmail, de har tatt over hele verden. Og siden jeg da har skrevet flesteparten av sakene, så må jeg gå inn på kanskje mange hundre linjer og endre til Hans FN Hotmail. Den adressen finnes ikke, tror jeg. Den har jeg ikke registrert. Men dere ser at her er sjansen for å gjøre feil veldig stor, for at du må gå inn i mange linjer og rette. Ja, jeg skjønner at du kan gjøre replace all, ok? Greit. Men altså, poenget er at potensielt så er det en manuell jobb som du må gjøre. Og så ser vi at vi har det problemet med at hvis jeg skal søke da, på navnet mitt, så ligger det midt inni her og så videre. Så det første vi gjør, det er å lage tabell forfatter. Enig? Altså, vi trekker ut forfatterinformasjonen, og nå er det bare én forfatter her. Det var litt teit. Jeg burde selvfølgelig klart å lage en sak som heter med Per også. Og den deler vi da opp sånn som vi skal, i fornavn, etternavn og e-postadresse. Men da har vi jo tatt bort her. Skal vi se? Unnskyld. Vi kan jo ikke ha den informasjonen begge steder, så da tar vi den bort. Oi. Hvordan skal vi klare å få den der forfatterinformasjonen inn igjen her oppe da. Og der er det nøklene kommer inn, ikke sant? Så her må vi må legge inn en nøkkel her, så han her er forfatter 1. Vi kunne lagt inn en forfatter til da, for moro skyld. Forfatter 2, ikke sant? Og så hvis vi hadde sletta en, så kunne vi, den som er sletta, den var nummer 3, så hadde vi fått 4 her. Og de heter jo ikke alle sammen, de heter jo Per da. Og Paul. Og så skjønner han at de har forskjellige e-postadresse. Ja, ja, ja. Per.
og så videre. Gidder ikke endre mer. Hvis vi da skal knytte det opp hit, så bruker vi i stedet for å skrive inn, så bruker vi nøkkelen. Så den første saken det var skrevet av forfatter 1, og den andre saken var gjort også. Og hvis vi tar med en testsak til, så kunne det kanskje vært skrevet av Paul. Og de her da, de nøklene, den er som regel den første i tabellen. Det må ikke være det, og det trenger ikke være en verdi. Men ofte så er det sånn. Den nøkkelen da kan brukes alle steder hvor jeg trenger å ha inn forfatteren. Så nå har jeg vært heldig og fått det inn der oppe. Og i det tilfellet her, så trenger jeg ikke gjøre noe annet. Det er greit. Så den da endrer jeg den til forfatter til FID, forfatter ID. Og resten kan jeg beholde som jeg vil. Fordi at det er naturlig å ha det sånn. Så det her er tabell saker. Så vi har to tabeller. En tabell for forfatter, hvor forfatterinformasjonen ligger, og en tabell for sakene. Og det er fordi at jeg har en veldig enkel struktur her, ikke sant? Det er bare en titel og et tidspunkt, og innholdet er bare én diger sekk. Det er ikke organisert på noen som helst måte. Og det jeg har oppnått nå, det er at hver gang jeg skal endre forfatteren, så er det bare én plass å gjøre det. Jeg vet at hele tiden så vil den da korrigere seg automatisk overalt hvor det er brukt. Og jeg trenger endre, for når jeg endrer e-postadresse, så endrer jeg én plass her, i stedet for mange plasser. Og hvis det nå er sånn at du skal endre forfatter på alle de sakene, hvis jeg forsvinner fra det her, og forfatter 2 skal ta over, så endrer du bare ett tallet til 2 der. Og det her det er ikke noe hokus pokus, det er veldig enkelt og greit, og det er ryddig. Og det er klart det du kan begynne å gjøre nå, det er jo å dele opp ting. Og det du vil se da, det er at det her med tid er jo kjempevanskelig. Bare gru dere til at dere skal lage et system som er for flere tidszoner. Det er et sant helvete. Og da kan du ikke lagre det sånn, for hva betyr det her da? Hvilken tidszone var det? Nei, det aner du ikke. Det var det som var den tida som var klokka til nettleseren som satt og skrev. Ja, hvis du da satt og skrev det mens du... Ja, dere skjønner poenget. Så her må du inn med mye mer informasjon. Og da kunne du kanskje tatt tidsaspekt og tatt det ut også. Hvor du lagret tidszona, og kanskje du kunne sagt at tidszona var i forhold til forfatteren, hvis du visste at han var basert en plass. Du kan gjøre mye rart. Men som et eksempel så holder det her i massevis. Da har vi to tabeller. Og vi vet at hvis vi skal få tak i forfatteren, så må vi faktisk slå de sammen. Så en join da. Join kommer i, nå er vi på SQL. SQL, fil, verbe, nøkkelordet join. Det den gjør er at den tar tabellen og slår de sammen. For hvis jeg skal presentere denne saken bruksanvisning, så vil jo ikke jeg at det på nettsiden skal stå 2. Nei, det skal jo stå Hans Nordhaug. Og da må du faktisk slå de sammen. Og det som essensen som slår når du tar en join, det er at du tar alle de her, og så joiner du på nøkler. Så der hvor det står et totall, så vil du slå sammen den som matcher på totallet der. Og det her gjør jo databasen helt automatisk for oss, men nå gjør jeg det bare manuelt. Der står det også et totall, ja. Så den kan vi ha inn der. Vi tar litt bortover der. Og der står det 4. Dette er en såkalt inner join, men vi kaller det ofte bare join. Og den er slått sammen basert på at de to nøklene er de samme, altså to tallene her i tabellen forfatter er de samme som tallene her i FID. Og nå har du en nesten tilbake der du var i begynnelsen, ikke sant? Du har en linje som inneholder alle informasjonen. Så nå ser dere ulempe nå. Det er at for å bruke informasjonen, så må du veldig ofte, eller nesten alltid, gjøre joins, og de kan gjøre ting og saktere. Derfor så driver vi jo mellomlager og sånne ting. Og da håper jeg dette er sånn passelig klart til at vi kan ta en liten kikk på Drupal sine tabeller. Og hvis det ikke er klart, så er det lov til å si fra nå, eller så tar dere etter opptaket er ferdig. Da tenkte jeg at vi går inn og så ser vi her på users. Så har vi users data, users field data, user roles. Ja, vi får gå inn på users.
Det som PHP MyAdmin gjør, det er at den, for å være snill, så viser den SQL-spørringen som er gjort, og så viser den resultatet nedenfor. Det jeg ikke liker med PHP MyAdmin, det finnes verktøy som er bedre, men det her er såpass standard, og jeg liker å vise dem. Det er den her klumpen foran her, rediger, kopier, slett, som tar så mye plass. Nå ser dere at jeg har tre brukere, og de har en UID på 1, 2 og 12. Og det er det der jeg sier at du er ikke gitt at de kommer i rekkefølge, fordi at du bruker opp ID-er imellom der. Og de ID-ene imellom der er faktisk brukt til innholdet mitt. Det er en teller som løper for alt. Så den første brukeren der, det er superadministrator, det er jo user 1. Det er den du opprettet når du installerte Drupal. Og den har alltid ID 1. ID 0 da, jo, det er også en som ble opprettet på starten, og det er han som ikke er logget inn. Altså dine vanlige besøkende. Så han har en ID han nå. Og den siste jeg opererte var tolleren. Men legg merke til her at i den tabellen her så står det nesten ingenting. Det er jo ingen informasjon her. Det er ingenting. Det står ikke navnet. Det står ikke hvilken rolle du har. Det står ingenting. Bare språkkoden. Og det her er... hvis du hadde laget et system selv, så ville du ikke delt opp sånn. Hvis dere husker den tabellen som jeg hadde her, så hadde jo jeg nok, hadde UID her, men jeg hadde tatt med fornavn, etternavn og e-postadresse. Så i de fleste små system, så ville du hatt en mye tabeller som inneholdt litt mer. Men Drupal har delt opp veldig mye for å kunne gjøre det veldig fleksibelt med pek og klikk. Så ikke, hvis dere skal lære dere databasedesign, så ikke ta utgangspunkt i Drupal. Drupal er laget sånn for at det skal fungere enkelt for brukerne, og så er det litt mer tungvint for de som sitter og skriver kode. Så det er livet. Så da må vi prøve å finne ut hvor ligger resten av den biten da. Da går vi tilbake til users, og så ser vi hva vi har. Og da ser du at vi har noe som heter user rows. Ok, det skjønner vi hva er. Det er rollene som er tildelt. Så hvis vi går inn der, så ser vi select star, så stjerne betyr å velge alle kolonnene. Kan kanskje bare se på struktur her forresten. Hvis du klikker på struktur, så får du vite hva som ligger, hvilke kolonner som er i tabellen din. Så første kolonnen forteller noe om hvordan type det er, om den er slettet, ID-en, revisjons-ID, og så videre. Så hvis jeg klikker på se på igjen, så ser vi at det er det vi får ut her. Så det her er ikke overraskende en bruker, og den er ikke slettet enda. Bruker 1, det var administrator, bruker 12, det var han jeg opprettet etterpå. Og vi ser at de har forskjellig språkkode, og så ser vi at ja, de har hver sin rolle. Ja. For bruker 1 er jo administrator, og den der bruker 12 der, den opprettet jeg, og så hadde jeg laget en rolle som het editor. Så det var den eneste jeg gjorde, at det, i tillegg til de vanlige. Så den user roles, den inneholder bare det her, og ikke noe annet. Så det er veldig, veldig oppdelt. Så nå er det vel på tide å finne navnet vårt. Og der er det to sjanser, enten i data eller fildata. Hvis dere har jobbet en del med Drupal, så skjønner dere at det er lagret i felt. Så inni her så ser vi at vi har... Vi kan gå på struktur igjen, så ser vi at denne tabellen den inneholder navnet mitt, passordet mitt, riktig nok ikke i klartekst. Det er en veldig god hashing-algoritme i Drupal, så slapp helt av. E-passadresse, og tidszona ligger nå der, og litt forskjellig. Så la oss se på det her. Så her er det som den lagrer, navnet, det var det vi skrev inn. Passordet i et artig format, som vi kunne ha diskutert masse. Det er litt metadata i passordet også. E-postadresse, tidszoner, status betyr at jeg er aktiv når jeg var opprettet. Legg merke til hvordan tidspunktet er lagret. Det her er altså sekunder siden 1970. Det er standarden i dataverden. Det er fordi at den representasjonen som jeg hadde her, 23.02.2017, den er gyldig i Norge. Men dere vet at i USA så bytter de om. Da ville de sagt 02.23.2017, fordi at de er idioter som tar måneden før dagen. Det går jo ikke an. Vi vet jo at det er tierne kommer før 100, og så kommer tusen. Ja. Uansett,
Men det løser vi da ved å bruke timestamp, som det heter, og det er da vanligvis sekunder siden 1970. 1. januar 1970 da, for å være presis. Og trenger du mer nøyaktighet enn det, så kan du bruke millisekunder. Og så nå er det siste jeg var logget inn og sånne ting. Og så holder den også styr på hvilken e-postadresse jeg registrerte meg med. Det er litt sånn for å holde kontroll med spam og sånne ting. Ja. Så der har vi brukerdata. Artig? Ja, litt artig. La oss se på innhold da. Da må jeg forresten bare gå på her, Drupal. Her er logget inn da. Innhold. Har vi noe innhold? Vi har 2, 3, 4 saker her. Ja, greit. Innhold, det var det vi kalte Node. Da kan vi ta oss en tur innom Node. Hvis du går på struktur igjen, så ser du at den Node-tabellen er dørgende kjedelig. Den har bare ID-en, og så en versjons-ID. Det er jo fordi at Drupal, hvis dere i hvert fall velger det, så lagrer den versjonene underveis, sånn så dere kan gå tilbake hvis dere har gjort noe feil. Og så er det da typen det her er, og språk da, men ellers er det ingenting. Det står ikke noe om innholdet. Så vi ser at jeg har skrevet 2 artikler og 2 sider. Stemmer det? Jo da, det stemmer veldig riktig. Og så ser vi at ja, typen står der, og språket alt sammen er skrevet på NB, som er norsk bokmål. Og så ser dere at Drupal er en moderne nettløsning. Jeg har ikke påpekt det før nå, men de har denne UUID-en, som rett og slett er en universal identifikator, som gjør at du kan identifisere den tingen her utifra alt som flyter rundt. Og det har utrolig store fordeler når du skal begynne å lage avanserte ting. Men et enkelt system hadde ikke trengt det. Ok, men her står det ikke engang tittelen. Det er jo utrolig irriterende. Ikke engang tittelen står der. Skal vi se. Det var, vi kan ta alle tabellene. Hva har vi å velge mellom her da? Og da skjønner jo dere det nedover her at body, det er jo kroppen. Node comment, det er kommentarer. Og field, image, score og tags, det er felter som du har definert på den her. Men jeg ser ikke titelen noen plass. Og det er fordi at titelen og litt sånne data om innholdstypen din, det ligger i den her field data. Så la oss bare gå inn der. Vi kan gå på struktur igjen. Og vi ser at den har nøkkelen igjen som knytter den tilbake til noden. Men der har du da titel, og du har status, om den er publisert eller ei, når den er opprettet og endret, om den skal promoteres, om den er sticky og bla bla bla. Så her får vi de samme 4, og nå ser vi at der har vi titelen. Men det her ble jo veldig uoversiktlig, så hvis du da har lyst til å bare få ut ID-en og titelen, så kan vi skrive litt SQL. Og der har vi jo stjerne, så stjerne betydde alt. Men jeg vil ikke ha stjerne, så kan jeg se her borte hva vil jeg ha. Jeg vil ha nid, og så vil jeg ha titel. Men da er det sånn at du må ha et lite komma mellom, hvis ikke så overskriver det du, ja, jeg vil ha komma, og så niden der da. Så da velger jeg nid, altså ID-en og titelen fra tabellen, og så står det where 1. Hva er det for noe tull? Jo, det er rett og slett, en, det er det samme som sann. Det betyr at det alltid stemmer. Det er det samme som å ta det helt bort. Så de har det med deg i tilfelle du har lyst til å ha en betingelse. Men akkurat nå så skal jeg klare meg fint uten betingelse. Gjør eller kjør. Og da ser du at du får et mye mer ryddig svar. Bare en tabell. Begynner å ligne litt på det vi er vant til. Med nid og titel. Og det er det her da du gjør i views, at du henter ut akkurat det du er ute etter, ikke mer enn det du trenger. Og da kunne man lage seg da en innholdsoversikt brasert utifra det her. Nå ser vi jo at de her er jo alle sammen. Hvis vi ser på strukturen, så vet vi jo litt om type. Så hvis jeg nå hadde lyst til å bare ha ut de titlene på sakene mine, så kan jeg gå på type.
Grunnen til at jeg går bort her på kolonner er bare for å være sikker på at jeg skriver det riktig. Type. Og så går vi tilbake hit. Er lik. Og da må vi huske hva de innholdstypen het, men den heter vel page, den ene, og den andre heter article. Så kan vi se om det her funker. Og da ser vi at da fikk vi ut de to. Og så var det litt irriterende at nå hadde den allerede redigert endret til stjerne. Det vil jeg ikke ha. Jeg vil fortsatt bare ha nid. Og du trenger selvfølgelig ikke klikke der borte, du kan skrive direkte. Og de fleste tåler faktisk at du skriver det uten de her fnuttene baklengs også. Backticks, som vi sier på engelsk. Så nå kan vi ta bort det vinduet, og nå ser vi at vi har valgt nid og title fra den tabellen hvor typen er page, og vi får ut de to som er page. Om oss og test, hvis vi går tilbake hit, så ser vi at om oss, jo, det var en grunnleggende side, og så har jeg to artikler som heter test, da. Det var litt dustete, men sånn holder vi på. Og det er, SQL er litt sånn som HTML, synes jeg da, at det er den grunnleggende ideen er veldig, veldig lett. Det er ikke noe vanskelig å skjønne at du velger ut to kolonner, og du gjør det hvor en av typen er et eller annet. Det går til og med å lese det som en setning. Det var litt av designen bak språket. Men det er når du begynner å skal gjøre avanserte ting, subqueries eller subselects, eller du slår sammen tabeller, at det blir grisete. Og tabell og spørringene blir kjempestore. Men ideen er veldig enkel. Så det siste jeg har lyst til å vise dere, det er hva er det som faktisk skjer når du oppretter et felt i Drupal. Det kan være greit å vite. Så la oss gå på alle node-tabellene. Vi ser her at field image, score og tags. Hvis dere ikke har opprettet noen felter på deres innholdstyper, så har dere bare image og tags. Hvis dere husker tilbake, så opprettet jeg et felt score, for at jeg ville gi liksom, score på artiklene mine, om det var veldig bra eller ei. Nå har jeg lyst til at de her artiklene mine, som går på struktur, innholdstyper, artikkel, administrer felt, og så skal jeg legge til et felt som heter sted. Denne nyhetssaken er lokalisert på et sted. Da oppretter jeg et felt. Her kunne jeg, hvis jeg hadde installert en modul som heter geo, så kunne jeg fått en geofelt, som rett og slett var koordinatene. Men nå vil jeg bruke da navnet i stedet for, og da kan vi like gjerne bare ta ren tekst. Og den sted er ikke så langt, så vi trenger ikke bruke langt. Så sier vi sted. Og så vet dere at jeg, hvis dere skriver kode generelt, så lønner det seg å ha koden på engelsk. Så etiketten er sted, men det maskinlesbare er place. Men det, Drupal bryr seg ikke om det der, men jeg bryr meg om det. Sånn, og så kunne man da 255, det er standardlengde på tekstfelt i databasen, men hvis du har lyst til å på en måte spare bitte litt grann, så kunne du sagt at stedsnavn har ikke lov til å være lengre enn 100. Jeg anbefaler ikke å begynne sånn. Og så er det den vanlige spørsmålet, hvor mange sånne skal du ha? Den artikkelen, det stedet er bare ett sted jeg har skrevet på. Og så er jeg ferdig. Så nå ser vi at min artikkel, den har bilde og brødtekst og kommentar, og den har sted og stikkord. Så jeg har da noe sted her som dere ikke har, sannsynligvis hvis ikke dere har gjort akkurat det samme som meg. Så er spørsmålet hva som har skjedd i databasen. Så hvis vi går på Node igjen, så skjønner jo dere at nå har det kommet inn den der field place. Og det er akkurat det feltet jeg opprettet. Og det er utrolig lett laget her i utgangspunktet, at det er en relasjon mellom det du klikker der, og så skjer det noe i databasen. Og det er veldig lett å på en måte lage den dynamikken og fleksibiliteten i Drupal. Men dere skjønner jo da at når du skal presentere en artikkel da etterpå, ikke sant, sånn som å vise det frem. La oss nå si at vi går på innhold her. Jeg skal ta den her testen her og redigere den. Test med sted. Og så skal jeg fylle inn sted. Det der var sikkert skrevet i Molde. Lager og behold publisert. Og så skal jeg vise den, skal jeg gå til den. Node 3 heter den. Når Drupal viser frem det her. Nå viser stedet nederst da, for vi har ikke bestemt at den skal vises lenger oppe.
så gjør den en vanvittig jobb. Fordi at dere ser jo her at det er jo en tabell for å hente frem kroppen, det er en tabell. Hvis det er noen kommentarer, så er det en tabell til. Bildet er en tabell. Sted er en tabell, og tags. Så det er altså fem tabeller som må slås sammen. Og hvis du skal ha forfatterinformasjon, enda en tabell. Seks tabeller som du da må joine sammen. Så den SQL-koden for å lage denne bitte lille enkle siden her, er stygg. Du har seks joins. Men du har en publiseringsløsning som er utrolig fleksibel. Og det var egentlig bare det jeg hadde lyst til å si. Gi dere en liten smakebit. Vite hvorfor det er gjort sånn, og gjør dere oppmerksom på at Drupal har et veldig fragmentert tabelloppsett for å lage en fleksibel nettløsning. Aldri lag din egen løsning basert på sånn som det ser ut i Drupal.